1 och så är vi 5-3. Vi är igång med Jesper Sparvangs löpbanken i bygda. V75 igjen. Kjapp ut igjen. Vinskogsjefen, Tremsekongen, forsøker å utfordre. Det går mer på nåle for to Vestpol Dennis, som i trav så langt. Beste gang for å tillegg fem nummer 8 Kremlin. Gallopak den fornyer M-svarten. Gallopak svart på 10. MG Siri, 15 Torpa Jodd, traf dårlig. Trablet innledningsvis og har ytterligere 40 meter fram til de han startet sammen med. En finsk oversjefen her i føringen har nærmet seg 3 MC-kongen. Par lengder til 2 Vestpol Dennis, som har satt i Kremlin, og rett og slett vi nummer 16 Nattfrost, som utenfor seg har Nyr M-svarten som ned igjen. Bak den så har vi 7 Skusviken. 15 Torpa Jodd har trablet på 9 og tapt ytterligere 60. Første 5 gikk etter 30,5. Rundt 100 meter har Torpa Jodd fram til ledende en finsk oversjefen. Finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis, han utvendig 8 Kremlin, lederyggen på nummer 3 MC-kongen inn mot den andre svingen, 3 innvendig 6 Nattfrost, bak den så har vi 4 Sai-kongen, bak den igjen så har vi 11 faste Heli. Han utvendig på 8 Kremlin, som bak seg 9 Remsvarten, som bak seg 11 Skusviken, som bak seg 5 Gyllstjern, som bak seg 12 Jotun, som bak seg har 11-13 Vålebest. Fortsatt 60 frem til feltet for 15 Torpa Jodd. Som vel har gitt opp. Favoritten sviktet igjen. Vi har en finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis. 8 Kremlin fortsatt med Jan Utvendig. Nærmer oss til første 1000. De settes til 32,5. Brakkjøen kommer da nummer 12, Jotun. Vi har rundt den igjen av Heisberg Parvangs løp. V75 igjen med nummer 1 finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis. 8 Kremlin er han utvendig. I lederingen Tremsekongen, 12 Jotun galopperer, 4 gyllstjerner på vei fram, utenfor et tredje utvendig nummer 9 Remsvarten, bak den 11 Skusviken, bak den så har vi 13 Vålebest. Fortsatt lederingen Tremsekongen, bak den 6 Nattfrost, 4 Seikongen, og bak den igjen så har vi 11 Fasteli. Ut på siste langsiden, en finsk oksjefen har dratt opp tempo, lengt til 2 Vestpol Dennis, der etter 8 Kremlin innvendig så har vi fortsatt Tremsekongen som sliter litt, 9 Remsvarten er med der fremme. En finskogsjefen fortsatt pigg der fremme. 2 Vestpol Dennis, nærmest er etter 8 Kremlin. Vi har spunnet kommer 5 Gyllstjern. Litt åpning i høyre nummer 4 Seikongen Nikkøen. Det er en finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis, 8 Kremlin der etter 9 Remsvarten. 500 meter nå etter 27. En finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis, stikker til 8 Kremlin der etter så har vi 5 Gyllstjern i Remsvarten. 11 Skusviken forsøker, men er langt frem til de to der fremme. En finskogsjefen fra Finskogen mot Sørlandets 2 Vestpol Dennis. En finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis kjemper der fremme. 2 Vestpol Dennis ned i ryggene mitt. En finskogsjefen ser oppløpet først. Via drøye spor kommer nummer 13 Vålebest, men fortsatt langt frem til en finskogsjefen som i føringen. 2 Vestpol Dennis forsøker å utfordre. Men en finskogsjefen som fortsatt først. 2 Vestpol Dennis nærmer seg. En finskogsjefen, 2 Vestpol Dennis. En finskogsjefen den dype. 2 Vestpol Dennis nest favoritten. Det blir Heike Kullblikk fra Finskogen. Vinner V75 i en Espen Sparvangs løp med nummer 1 finskogsjefen. Et seg skyld. Servert Heike vinner frem 2 Vestpol Dennis frem på inneren til 3. muligens 4 Seikong.